Liggur skiptur ta ella drøyvur ta. Ta sterkt og godt, ta kan nøytast da, ta kan vel mot stormi og streymes da. Angen nøden kan sløyta deg tå så sterkt, angen svøyja kan alt Herrans verk. Sagt ein stær handan ta mig, handan fjallana skaddu han stendur. Mer sagt han soljós og strendur. Tok ein der stande sjálvur Halleluja, Israelur må synja. Halleluja, færre til stægin. Kan en måt brekka trøyta og tinja. Alt i heima og fram og ta bygg. Mer sagt et land utan sorgir, ongen
Varsam upp. 1, 2, 3. Hej. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aldrig atur vid snava och muvast. Komen fram, komen heim till god. När det sagt fra heim snjåkvitt och bunum, tjat han himmelsk och frälst och skärrum. Om man fra rejar god kronum, topp ein der vere sjálvur i her. Halleluja, så sälur mun ande, ein så høyrer himmelska sången, stendur akvarjon juriskon bande. Jeg veit, jeg skal skjøtt vera her. Jeg veit, jeg skal skjøtt vera Mild och ljus, sommartid, lugar med London görs lök och fru, låt det lut, kuiner blod, en mot, hand i hand, gänga vitt, undras dag. Ljósin spel og liv, solen ser, mye fær. Alt du gärna verkar att lova, verkar att prysa han. Han lever frälst med kött och lammsens styra blå och hever fruja, han namor. Verkar att ära, verkar att lova, verkar att prysa han. Sangur ur hjärstans stuype, ljómandi du i män. Du underfullur ordet fra god vill prysa du Herre herrarna, du kongur kongarna, du ajur ärorna. Verkar att ära, verkar att lova, verkar att prysa han. Verkar att ära, verkar att lova, verkar att prysa han. Han lever frälst med kött och lammsens styra blå och hever fruja, andamor. Verkar att ära, verkar att lova, verkar att ner, verkar att ner, verkar att prys han.
Ja. Fra evangeliske rutten færre kvölda bjóa hjertelig velkommen til disse beinleis nedvarspring av utemøten her av Ålasøk utanfor Ebenezer. Og tjamer her har vi Alexander Samuelsen som hever via fyrskipa møtene og i rettelig nok var. Og Alex, hva kan du si om søvnene utemøtene utanfor Ebenezer? Ja, hvis vi tok så helt at til tøyna, så kommer gamle slån til førjer i 1835, og så leser vi at han kommer atter 3 for i 1804, at han hittet 2 bøtten oppe i byen, oppe i plantasjene, og her vittner han 4 mån, og han synker 4 mån, kom nå til Jesus av danskon, så av en eller annen hatt til kanskje det første utemøtet. Og i 1905 blir slånsæle bygder han som vi tar opp i Tinkosvennen. Og da leser vi at det utefunnet ute av nye doktorgrunn. Så at jeg halte at utefunnet har vært jaunan og kanskje nekmåren det det. Men alle søker, jeg kom i samkomna i 1971, kom på Kaure i februarmann i 72, og alt så gjerne hever sangkåre og være parster av utemøtene som i Ålasøk. Så, og halda fram her, hva kan du si, og i 2019? Ja, bådskapen er det samme som han var i Tadabirjave, og jeg husker om det som vi gikk om han. Jeg vet jo av hemsens beste sted. Vi har kanskje beste vever som vi kunne umidde oss, og vi har hemsens beste bådskap. Og så selv i 2019 finnes det ikke bedre enn hese bådskap som vi ber i kveld, om Herre Jesus Kristus som kom for å bjerge alle mannaten. Så det den gode gamle bådskapen nødger i 2019. Takk for det, Alex, og til tider som lurer innan for hjertelig velkommen, og så kan jeg si at det anker, eller videre ting om ankeren som ikke kan fylle beinleis vi nå, så kunne det eisen for inn at han har hyttet møtene av neten. Hjertelig velkommen. Svenning av loftet for å bya sammen med oss, for vi at synge i fela, lussala vissa Jesus min, og sangren stender i sangbladen som vi har byttet ut, og det anker som mangler sangblad, så velkommen fram her, så vi har flere sangblad her, så gjør så vel. Ja, og la dere synge ordentlig vel ved et sånt, da. Til nummer 12 var det. Jesus mor, han min frider, stadlar min sol. Når stranda vissa, modrørst av det, vi kan må sala, han sara han min glede. Men
Han min glädje, sånger min hand, medan min tunga röra sig kan. Jag vill ta gode, lova I skall, och under salmer frälsar oss Ja, vi er velkommen at somol her I kveld til hesa her løtna. Vi tar steg I mange år her og bor evangeliet fram om Jesus Kristus frelsar okkara, og vil gjøre det atter og I kveld om en løte for jeg be herra okkara om å signe seg løtna. Ja, vi kan tale litt skandinavisk, og det sikkert noen ifra Norge og Sverige. Det var mange er det fra Norge her? Det så mange? Ja, det var flott. Det var flott, ja. Og dere kan saktens synge, så dere må synge med. Ja. Vi har mange her på Færøyene, også I koret, som av norsk avstamning. En mormor, bestemor farfar. Så vi har mange islett fra Norge og fra Skandinavien. Og fra Islandi, noen fra Islandi her? Ja, velkommen til ferie her. Velkommen. Og det noen fra Danmark her? Ja, velkommen I Jesu navn. And maybe some from Germany, from... Hello, Germany? Hello, yeah, Germania, yeah. Ja, velkommen. So let us be together here and rejoicing in the Lord. We who know the Lord as our personal Savior. And we will bring the message about salvation in Jesus Christ and in Him alone. So let us sing together and praise the Lord tonight. Herre I himmelen, takk deg for at vi kunne være sammen her I kveld. Vi kunne prøysa til her for evangeliet som kom akkurat løy. Og til å salva vi hele andanen, vi kraft og vi fotlare visse her I kveld, at evangeliet kan nå inn I menneska gjørster. Det ber vi deg om, Herre, at du skal velsigne I Jesu navn, at hellig åndens kraft kan være over oss I denne kveld, at Jesus kan bli proklameret som den eneste retning for fortapte mennesker. Vi har den glede å kunne proklamere ham, og ham alene til frelse. I Jesu navn. Amen. Vi færre synge atter I fela. Hever to og Jesus har hun funnet fri, og sangren nummer 6. Og 18 av høyre vidt Ebenezer Kål. Aina hans majesty,
at nileie tøtt sår. Tvoar rein, i blå tøtt sår. Tvoar rein, og glæje, tøyne tøtt som gaven lo. I blå tøtt sår. Tvoar rein. Vi får at høyre sanger synja sangen Evi Jesus ikke tala, mun og stilla hjärsta ui. Og det Jens Christian Godsen som støtnar okkon, han vil støtta okkon i små 40 år. Evi Jesus ikke tala. Nu talar Jon i kjemmene. Jon 8 år ur Porscher. Gjør så vel, Jon. God kvöld, gåve avhørere og gåve ålasøke. Vi skal i kvöld lese noen år som Jesus talar i synagogen i Nazaret. Så stendet så leis at det finner jo noen bok Isaiasar profets, og han les Ante Herrans iver mer, tog han over salva med, at kunnkjere fatakon evangeliet, han har sendt meg å grøa hine hjertabrottene, å bæra fankon på om at her skulle slippe leiser, og blindun at de skulle få sjån, at gjera kua frui, at kunnkjere nøye er Herrans. Og så leie Herren bøkene saman, og får at tala. Jesus les ur Isaiasar bok, her profeterar vi om Messias. Vi skulle komma att kunnkjera nøye er Herrans. Og nu er Messias kommen, Jesus Kristus, elskar i sonur Guds. Og han lysalig bådskaper til mennesker som sart og bunten av syndene, det som bådskap som Jesus kunnkjørte. Så det kvöld som hjertabråten, som kuavor og som bunten av syndene, så det som bådskaper til tøyen. Ta jeg færre til Isaiasar bok, så synes jeg bråte som Jesus leser. Det særlige vi hessen at Jesus stukkar mitt i en setning, at kunnkjera nøye er Herrans,
og vi stendur, og det som Jesus ikke les, og hentar det Guds okkara. Hvor stukkar Jesus i nøye are, og teker ikke hentar det igjen vi. Til tog at Gud elskar okon, og han vil alltid først gjøre menneskene en mulighet å få lot og i nøye syne. Og les om hjertelig Guds, tja Mika profet, her stendur at han god gøymer ikke til evige tøyer vreie, tog han er ho at vise nøye. Og Johannes sier eisen i sin evangeliet at God sendte ikke sånn som i heimen, at døme heimen, men for at heimen skal være frelstor vi honom. Verleisen er han at åker ut av naturen under dome Guds. Og av utsynta lesegår og fatta stort Guds. Men God elskar okon og vil ikke at nekar skal fortepas, men at ut skulle komme til omvending. Tog taler Jesus her om et nøye år som ikke enn er ute. Men hva så vi hevndar det noen, som Golossi her til Isaias, han avtidjon, verer ånden domer? Jo, det er greit i skriftene at domer verer. Det kommer en del og settene, ta er god for å døme menneskene som vreker i evangeliet om Jesus. Jesus selv taler om, han sier, han tog med kjemur, ta i alt de som i grøven og og skulle høre rødt hansara. Og de skulle komme fram, de som har gjort godt skulle ryse opp til liv, og de som har gjort ånd skulle ryse opp til dom. Hetta taler Jesus sjálvur. Men Jesus kom for å kunngjøre nøye Herrens, for å utløse nøye Guds. Men for at God skulle kunne vise nøye, så måtte han rettvise God lete domen i sint okra fettla av omkran annan. Det var ikke mennesker som kunde kjeipa seg nøye Guds, eller skjalt livet såleis, at de kunne slippe undan dome Guds. Tog sendte God Jesus, som bare var menneske, eller ble menneske ta, og han var samståndes god. Og han led rettvisa domsyn fettla av Jesus. Hette det som Isaias undrast av, og i sin 23. kapitlet, her han sier at han var sartor for brot okkara, såra for miskjer okkara, straffen var lagt av han, så vi skulle ha fri, og vi saren hans er vi grøtt. Nå høyos enda mal vi kom i Jesus her, det var utvia et grundarlega som en heilavur god og rettvise god kunne vise nøye av. Jesus kom for å gjøre livsut for åkene Golgata, for at avteka seg dom, tøyn og møyn. Og av Golgata led god atlan domen i tøyna og møyna synd fettla av Jesus. Hetta var en øylig domer, så øyligur at Guds elskade soner og ikke semane arna var tidsjon svarta i blå. Så nok styrte han for dom med Guds og han skulle teka asje. Jesus blev så tidsjon og vært at det jødska røye sammen med høvdspressen som skipa i fyrtøy. Jesus blev søyan i avhørtur og tog han gjotta i at han var sånne Guds blev han dømtur til deia. Han var given opp til Pilatus som avhørte Jesus. Han fann han ikke å være sekan, men han ble av høvdspressen og folkene tvinkavur å døme Jesus. Og han sier verlaken ved et justitsmål. Jesus ble eimukter, hoavur, sputter av, huflongter, tornakrunter og til seinast nelter av krossen. At huksa seg at hetta var sjálv skaparen av himmel og jør, av en sånn veldige universet, som var såleis viffæron og nelter og en kross. Og Jesus, han ber for dem som nelte han til krossen, og at han kærleikje, og at han nøye, og av krossen han hekk Jesus i 6 timer, og i øyligere likamligere pøyne. Men så lesker han myskor kom iver alt landet av middeie, som vart i 30 timer, og inne i hesson kola svarta myskre, for øylig domer Guds i sin tøyna og møyna, i Jesus. Han tog domen i myskrunnen her. Og lesa av god vente sånne sine bætje. Han får fra honom, og sånne Guds ropte i negene, god møyn, hvor er to færen fra mer? Til seina sier Jesus, da han fullført verset, som han var kommet å gjøre, til fullgjørst, så bøkte han høtte og gav opp andan.
Ta öppna just en nutcher och en livande veor in till en heilaga god för en syndare. Allt detta får Jesus i djungeln och gå viner som lustar i kvöld för att frälsa till och för att frälsa mig. Och ta Jesus antas av krossen hon, ta tryck vi att lovsånger breit ut i himlen. En omätlig glädje och en omätlig frigjør fyllt i hjärta Guds. Så nu är Jesus utvea ett rättvist grundarlätt så gode av oss en syndare nøye og. Så kvart hente verlig av krossen hon. Jesus tappte ikke av krossen hon, selv om det sa så la seg ut. Han vann av krossen hon. Han vann og en frelse fra syndene, og han sikret av Satan og Herre hans herre. Og hvor en veldig og dyra bør frelsa, her Jesus utstrykket i skuldarbrevet som tjekk og uttelig måte, og her han vann av djevelen og gjorde deian til åndsjus vid deia synen. Årsrak av tog som Jesus gjorde av krossen, kunnskjer og kvult, nøye og fyrirgjeven gods, til kun einasta syndara som vil trykva av Jesus. Nøye are som Jesus kunnskjørde i synagogen i Nazaret er ikke liet enn, tukva i god for det. Tanne teker vi nøye gods, kommer ikke til dom, men Jesus sier så leios, han som høyrer år mot og tror hon i sendte med, hever av et lov, og kommer ikke til dom, men er ferniver fra deia og til lov. Men gå viner som lustar, ta kommer en dior, ta i nøye are for enda. Gå viner som lustar i kvult, drala ikke, til nøye are for tøyt vi kommande er færre og sent ver av venta vi. Om du ikke medan du lever, teker vi nøye gods, kjem du å møta Jesus som domar av tøynen. Det stendt skriva så greit i skriften at menneskene er lea dødja einafer, og heretter er domar. Men i kvult er nøye for til, tog adan okra til kære viner, kom til Jesus. Djevon og løyvi av frelsa dje. Hon er lønnsest etter å grua til som er hjertabråten. Hon er lønnsest etter å slippe å sette dje i fralse fra sintøyne. Hon er lønnsest etter å lede blinde eier tøyne opp, hese eier som Satan blindar. Herren lønnsest etter å løysa dje til som er kuavur av sintøyne. Gå i avhørare, og det var besta bådskap å gjøre å bære her i kvult. At God elskar dje, og at han vil slippe å vise til nøye, han vil slippe å frelsa til noe sval. Alle mennesker leiter etter innhold i løyven, men tyverre leiter og man kan ha skaiven sted. Og leiter han og hesson skaive støen, binter okon mankan og blindar okon fyrir til sanna løyven. Og halta at hesson heimor kan gjeve okon fri og glede, men verleisende tann at det er bare god som kan gjeva sanna glede og værande fri. Gjev Jesus i løyve er kommet i løytøyt, og du skal oppleva at han gjever til satt innehald og fri. Og det senast først du et underfullt løyv og i frie og glede heima og i himle, ta i tøyen her i runden ut. God var signet i gode vinner i kvöld til å tega mot Jesus. Amen. Og i tror vi til som Jan har talt i kveld, så får vi da synge sangen og i sangkaften han nummer 9, at hjärsta er og i hins sonen elskar, nummer 9. Og tar vi da synge, jeg hentar sangen i fela, ta synker Sveine Prestgar. Ja. Vi leser sista vers, og vi synger sista versen om dette, at ja, kom til Jesus, og du skal finne alt ut her tørvar til seluna. Kvui, tui Jesus og han aløyna, nå mykje er til alla evuna. Hatt har vi oppleva sammen med mange nøren, og han kan, dette kan være lotertøyen i kveld. La dere synge nummer 9. Ur
still og nåttar tøyma I drømte henda dreim Sa ui even leikan Drømte eusta der Og knæla manna mikvan At våru tei ui nei God riste sirkin høvor Og tala jeg til deg Fær bort Jeg det kjenne Tøy mor Brøysar ikkje mer Fær bort Jeg det kjenne Fær og tent og gjerra Som du tante her Jeg helt at tøyen komen vær Ta jeg skal standa røyn Jeg sier en kristen Men det var best du løgn Han åkte kjøkken om båtjena Og sirkjen lei til møyn Han sette meg til vinstro Og tala jeg til møyn Fær bort Jeg det kjenne Fær bortur Fra mer adla tøy Fær bort Jeg det kjenne Fær og tent og gjerra Som du gavst ut lov Jeg sa her møyne kæro Jeg hørte tarra rødt De var rødt så feien At var rødt de tak løtt Og så jong kvøyt om klævån Og høvor krun og bær Min luttla dotter håkte jo Og jeg ser frambær Pappi Vi deg ter fylsja Vi dvølja Ui miklung gleim Pappi Vi den de elska Men du verur Aldri nokkar pappi meir Ta jeg atur vakna jeg fallu i djupan grad Jeg åkte rundan meg Og bilsin gjørdest det Jeg sa her møyne kæro Ein dreim hei drøm Vi sångar ståtskinn bakte meg Og nøye råpte Fægir av himle høa Og nøye hek til møynu der Med skåna og lät med tæna Der en til du færa på man senda mer
Tærin til tu fera på, man senda mer. Ja, Tigor, det fyrsta Olasøka i 20 år. Her så sanker tala i manga til mun. Tog jeg visste illa av at jeg var her for 20 år siden, og flere år framman undan. Og jeg kan vittna til at og det er godt å være her. Hittkjant av krosson, så tja Jesus heva sikra for mina synd og tøyna synd. Må Herren velsigna deg en ødel og en god Olasøk. Amen. Vi skulle nå høre en unga mann ur Høyvøk, som heter Antro Gunnarsson Nilsen. Gjør så vel, Antro. God kveld til Sommel, og god Olasøke. I kveld vil jeg vi glede vittna om ta mann vi da sundt om i kveld. At jeg kjenner henne mann, at jeg, Antro Nilsen, har tidlig mot Jesus som min herre og frelsere. Og hvis jeg kikker etter mitt liv, så minnes jeg mitt liv som har vært et helt vanligt ungdomsliv, som ødlånder kanskje har vært her i. Vi har haft en mamma og en pappa, og jeg har alltid, så fra som jeg minnes, så har jeg aktet det vel, og jeg har alltid vært møte og sundagsskola, men så fra som Arne ble genka og ble spekler eldre, så ble jeg skilja til og sutja til at livet var ikke bare at akta foreldrene og at genge skola og gjøre til så stort livet. Nei, livet, at han støva måtte tekast livet noen. Til det sendes Rombraun 3:23. Ødla var synda, og de må fatta stort gods. Hesa støvna kom jeg sutja at oansett om jeg var en fitte dronker, eller akta i mamma og pappa ikke mer, eller hei det gå vinner og hei det stort litt, så var det stadig en støva jeg måtte teka i min liv. Jeg framan for gode var jeg en åretvise personer, og jeg bruk for nøye gods. Og ja, som fratt så ber jeg sutja at jeg må teka støvna, og hvis vi leser videre fra Rombraun 3:23, så leser jeg det vers 24, og det er rettvisgjort for åndsje av nøye hansara, vi endeløsningene som i Kristi Jesus. Det just det som versene som vi kanskje leser ur Johannes 3:16, det kjente versene som kjenner, så ja, du så elskar i god heimen at han gav sånn sine einbarna, for hvert han i tror hans ikke fortapast, men jeg har evigt liv. Hetta innså er at jeg har bruk for nøye gods, og at jeg som smadronger har vært en syndare og har bruk for at jeg mot Jesus. At jeg bruk for fri noen god gammer, til utan han så var jeg ikke. Men så spurte jeg ganske meg selv, jeg minns spurte mammina, men hvordan kunne jeg kjenne den mannen? Og hun leser for meg Rombraun 3:9, «Då du munnen gjør Jesus som Herre, og trus til hjertan, at God drar seg opp fra en deg, så skal du være frelster.» Og så enkelt som hatta, så er det enn i det. Hadde jeg blitt skrevet for 2000 år siden, men så enkelt var det da. Da jeg tok mot frelsene, så var det lykka natt som hatta. Og så er det enn i det, eist at her. Lykka mykje hvordan livet at her er veri, om det har vært torrførst eller latt. Så mot alt takk mot Jesus, til vi tar ånka møllega nå opp standardgods, eller nå opp til han. Så vil jeg bare be deg om at, når det er i kveld, at hver er din støv i kveld, og at enda skal jeg lese Efesos 2:8, og jeg skal lese det enskom. Before I'm going to end, I'm going to read Ephesians 2, chapter 2, verse 8. For it is by grace you have been saved, through faith. This is not from yourselves, it's from God. Amen. Vi færre er Sintjo Fela nummer 5, Amazing Grace, og eit vers er enskon, og eit er norskon, og islandskon, og føreskon. Så Sintjo vel vi, nummer 5, Amazing Grace. My
Det var godt å høre dere normen synge så godt. Nå, og så var det også de islandske som vi kunne synge, og det engelske. Det er fantastisk at vi kan bringe ut dette budskap på de forskjellige språk her på Færøyene. Nå har vi en, Essa, kom her. Nå har vi en mann fra en av våre bygderland nordpå, og han kommer til at presentere evangeliet om Jesus. Og måske også på norsk eller dansk eller kinesisk. Vi leser i Lukas kapittel 19. Så kom Jesus inn i Jericho. Og her var en maver som Zacchaeus. Vi husker om en mann til Bibelen sier om han. Og Bibelen kan si øysen om det og etter kveld her som du senter og lustar etter evangelien. Herren vet alt om det. Han tog seg om, Bibelen tog seg om en mannen at han var en ivethottlar. Og det neste som han tog seg om han at han var en ryke maver. Men alt dette at han var en ivetottlare og ryke maver, det har ikke gjort hentan mannen sæla. Jeg husker mengan om dette hva jeg tankar og Zacchaeus har gjort her. Jeg husker ta om sannsjen som vi leser. Det kommer en tøyme tjatt her og tjatt mer, og kvarjon av gjørende liver, ta vi skulle komme til evige nær, og støya og marsket ta iver. Zacchaeus, han rønt alt dette her i løyven. Men så var hettar etter, at nå skulle han, om han kostet tøy, kanskje støya ut ur hesen høymen. Hvor svær nå var om henta mann som tid av hørt så vel i kveld, til samt vi henta mannen, eller ikke. Og til ter områdende, til å være samt vi henta mann. Og her inne i Jericho, her var nekt hos om Jesus. Og nå løyta i Zacchaeus til å finne Jesus. Han var blevet trøtter av ødlun, som hesen heimen heia tjev honom. Han sak hos tømt alt dette her var. Her i Jericho var nekt hos om Jesus. Nå kommer han inn i Jericho, hese Jesus. Og i fellesskapet ved Jesus, hei Zacchaeus hørst, nekk om han. Allerhelst hei han fratt om han fra Matteus, tottlaren som satt ved tottbona, da Jesus kom fram vi. Og Jesus sier vi, Matteus, fylk mer, og han får av sted og fyllt i honom. Kanskje han i øysen hørst om nekrar utrøra menn, som tar Jesus vær nere ved bataner, og tog seg i vittar, og tar for av sted, fra ötlun hes og batanon, og føre er fylltjans ved Jesus. Alt dette kanskje at her som er tentra nekka vevn og i Zacchaeus for å sutja Jesus. Tog yngstian hettar a sutja han. Men ta og nu han yngstian sutja Jesus, nu kommer hindringane i veien. Og det det som du mestjer etter kveld som stenter her. Ta i nu til å bli komme sete ut og frihet. Nu kommer hindringar i veien til å komme besittelse av Jesus. Hva var hindringene til Zacchaeusen? Han var en lytel av vokstre, og han kom til ikke for falskjennom. Dette var hindringene til Zacchaeus. Men Zacchaeus, han sa en æra møveløykar. Hever to se møveløykan til å komme besittelse av Jesus. Kanskje du lustar etter her kveld, og du fer etter fer, her finnes henta møveløykan. Han fer henta møveløykan og tåk henta møveløykan. Han fer fram fjeltene. Han fer fram fjeltene, og han kleiv opp i et mørperetre. Da han visste at Jesus skulle komme her fra boi. Du har sett det her, til å stille det her i kveld. Du varst av båskaperen om Herre Jesus kommer fra boi til hjerte kveld.
Og let det ikke færa bare sted, men gåttakan til åkna der hentan båskap, kære viner, og i du hjärsta og i etta kvöld. Hva var det første Jesus sier, da han kom på et under her, som Zacchaeus stod etter sett opp i tränen. Det var Zacchaeus. Zacchaeus, sier han. Han nevnte av i navnet. Herren kjenner navn til kvöld, som stender her. Og Zacchaeus har hugsa hettar. Kjenner han meg? Jo, han kjenner meg, og han nevner meg ved navnet. Det stender i Luttle Bibelen i Johannes 3:16. Hvert han som tror han skal ikke fortapas, men have evet liv. Hvor det? Hvert han? Det to og og ødline. Til vit som god innskjer nevna ved navnet i kvöld. Og ta stenter, kom nier over så tränen her som det tomt sitter. Og til hettar vi måna kjera. Vi måna komma nye til Jesu fötter for å få hessa sæle vevn fra honom. Og til sier, skal jeg støya så lengt nye til hans herra fötter, men hugg som han, som stiger så lengt nye for det. Han støy fra himmelskon hatten i seg sinti gjør, og lykka nir i deia og ikke støy han for det. Og han røys opp at det fra ta med deia, kære viner. Her er Jesus stiger nye for det. Nå, atlar hessar hindringane, tja Zacchaeus, ta han kom nye, og han tok i møter honom vid glede, og han får til hus vid honom, Jesus. Nå, alt folkene får ta spotta. Han ferdig inn at gista til han sintige manne. Kanskje det hettar du reis for å velja Kristus, kostar så for å genka at han åter. Kære viner, det ikke på handamaten, da man blir frelster. Nei, kære viner, det ikke på handamaten. Det nekka annat at du blir frelster og teke mot til Jesus. Zacchaeus hever hugsa hettar. Krossen hever i notice. Slepp i ötlun fylgje ter. Alt løyt mi av i vitjen. Jesus tog alt som Jeg vil fylgja ter av Jesus, for med til last og blå, så veren öll mi hoar, fylgje etter tå. Han og våar, tann og vinner, møtet han, og øyer vi. Hever to vi Jesus skammast, lykke opp til hentan den. Skammast øy at venta atter, enn tøy at gjøre til. Amen. Sankør for at jeg synes ja, og det er en sankør som jeg vet at hvert menneske som stender her og hva det hatten og kjenner. Hese sankør var Øysten Sundjen hinna vallokke nottena 14. april 1912, da Titanek for av sina første fer Vestrum hav. Narri min god til tøyen, narri at her, Brita av alle smittsink og solrøtna. Yeah.
Ja, det var en flott sang, va? Ja. Godt at vi kan synge med i denne sangen en dag, så skal vi være hjemme hos vår Gud i himmelen. På grunn av Jesu Kristi nåde. Because of the grace of the Lord Jesus Christ and God, we will be one day in heaven. Vi skal synge en sang nå, og det blir nummer 1. Kom som du nå til Jesus. Og den på færøysk. Kom som du nå til Jesus. Det nesten som norsk. Men vi kommer også fra Norge. Det derfor vi synger så godt. Vi har fått stemmen fra Norge, og språket har vi også fått fra Norge. Vi på Færøyene, vi de originale normen.
Vi skulle nå forente hese løtene, men jeg husker meg at nå til jeg lytte av i kveld, bei sangen og talene, at for 40 år siden stod jeg her av trappene, og ta fortalte jeg om det beste som var hent i min løyve. Og det var hettar, at jeg var kommet å kjenne Jesus som min personliga frelsere. Og nå 40 år settene kan jeg vittne det samme, at det beste som er hent i min løyve, det er hettar at jeg kjenner Jesus Kristus som min personliga frelsere. Og til det som vi ønsker, at du her i kveld, som ikke enn kjenner Jesus, trykk var han, og du skal være frelster. Vi skulle be sammen. Fæger, vi takkar der for hesa løtene som vi finner her, utanfor Ebenezer. Vi takkar der for tøyn kærleik som vi har sunnkje, og har stela ut fra tøyn åri her i kveld. Og vi bia etter fæger, det ein etla flere som ikke enn kjenner Jesus som sin frelsere, at de må vente seg til han og trykva Jesus, og de skulle få et evet lov fæger. Vi ikke så eisne nybia sikning i alt de som har lytt av i kveld fæger, og de heim som er ombåa i fæger. Begge her og Ålasøke, og de som suttja okkur i sjånvarten. Sikna til alt, og vi bia til framvis, og i Jesus navnet. Amen. Og nå er I all velkommen inn i Ebenezer til en drekkamon. And now everybody is welcome in Ebenezer for a cup of tea or coffee. Takk for I kveld. Lugar med London just love